starter han. Så da tar vi siste del av denne gjennomgangen. Kom til notat 7 her nå. Og dette er det som vi kalte for chi kvadrattester. Og det var en ny type fordeling da, som vi gikk gjennom her sånn, chi kvadrat. Som vi bruker for disse to testene her sånn. Så det var to av disse her chi kvadrat-testene. Den ene går på chi kvadrat-test for sannsynligheter. Så det var typisk at du har et antall kategorier hvor du kan sortere objekter etter. Det kan være for eksempel politiske partier og folks preferanser av det. Eller hva som helst annet. Men også er det gitt visse sannsynligheter som man antar. Man har en H0 som angir visse andeler eller sannsynligheter av preferanser her da. Og så observerer man et utvalg av størrelse n. Og får, la oss si, for eksempel 250, 371 og 893 her. Og n er selvfølgelig summen av de antallene der da. Og så er spørsmålet, bør vi forkaste H0 gitt disse observasjonene her sånn? Ja, det gikk jo på da å sammenligne med hvilke antall skulle vi forvente å finne her hvis H0 var sann. Så da kan vi lage oss en, vi kalte det vel for E, for expected. Som da blir alltid N ganger den sannsynligheten som står her. Så det blir N ganger 0,3 her for eksempel, og så videre. Og så hadde vi en måte å måle disse avvikene her sånn, med en sånn testobservator som var kvadratet av observerte minus forventede delt på forventede. Og så var det noe med chi kvadratfordeling på disse. Så dette er testobservatoren, og den får da en chi kvadratfordeling hvis H0 er sann. Og så måler man da avvik i forhold til det. Så her sånn vil du sannsynligvis, eller helt sikkert egentlig, forkaste H0, fordi at det er utrolig mye overrepresentasjon av kategori C i de observerte dataene i forhold til hva H0 sier. Så naturligvis så vil vi alltid se forskjeller her sånn, fordi det er et utvalg, men at det skal være nesten 900 her og 250 her hvis disse sannsynlighetene er det samme, det er helt usannsynlig. Så det kan man vise med beregninger da. Og så var det den andre chi kvadrat-testen. Det var når du hadde to sånne sorteringskriterier på samtidig ut og går. Så lagde vi oss en sånn krysstabell. Så det kunne være for eksempel
menn og kvinner, og preferanse mellom produkt A og B. Og så observerer man N personer, og så teller man opp hvor mange menn valgte A, og hvor mange menn valgte B, og så videre. Så får du noen tall her sånn. Nå gjør jeg det veldig ekstremt her da, for å lage en forskjell, men... B er BH for eksempel, og A er boksershorts. Du får valget mellom å velge en av de gavene. Så kanskje menn stort sett foretrekker å få en boksershorts. Mens kvinner i større grad har bruk for en BH. Ja. Da vil du få en ekstrem avhengighet mellom de valgene, mellom menn og kvinner da. Og kanskje disse tallene er ganske realistiske. Så du ser jo det at liksom, ja, for B-kategorien her så er det 3 mot 201 overvekt blant kvinner, mens for A-kategori så er det da overvekt hos mennene, sånn her. Så det er en sterk avhengighet. Og måten å måle dette på, det går vi ikke inn i detalj på nå, men dere husker igjen at vi lagde oss en tilsvarende krysstabell med forventede tall, sånn her. Og den var basert på summene i kolonner og rader og sånt, og totalsummen i hele tabellen av antall. Så... Vi hadde en nok så enkel måte å sette opp det på, og så sammenligner vi akkurat på samme måte som her. Dette er observerte tall. Dette er forventede tall, og vi summerer observert, ja, summerer ved hjelp av den formelen her, og får igjen en chi kvadratfordeling. Så var det en spesiell måte å regne ut antall frihetsgrader i den chi kvadratfordelingen da. Det trenger vi egentlig ikke å gå inn på her nå. Ja. Så det jeg har skrevet her, bare så dere skjønner hva jeg mener med det, for chi kvadratfordeling med spesifikt antall frihetsgrader, det betyr at vi kan beregne antall frihetsgrader. Det er rett og slett k minus 1 i dette tilfellet, hvis k er antall kategorier, så det er de to, og her var det, ja, hva skal vi kalle det, vi må kalle det k minus 1 ganger lille m minus 1, hvor k er antall kategorier på den ene klassifiseringen, og m er antall kategorier på den andre, så her blir det 2 minus 1 ganger 2 minus 1. Det vil si en frihetsgrad på den. Og det er jo avgjørende for hvilken fordeling vi bruker på testobservatoren. Yes! Så kom så langt, da er det bare ett lite tema igjen. Ja, det er ikke så lite, men det er da det som kanskje kan betraktes som hovedtema eller noe sånt. I hvert fall som et veldig viktig tema, det er regresjonsanalyse. Så det har jeg liksom i den nære fortid, så dette husker vi kanskje, har vi jobbet med i oppgaver opp til de seneste ukene, ja. Så det handler om samvariasjon mellom variabler.
koste på oss å sette opp denne modellen, og så var det en notasjon her. Ja, det var vel noe sånt som det var beskrevet som. Så det handler om å studere hvordan en x-variabel påvirker en y-variabel, og så langt vi har jobbet med det, så har vi sett på bare lineære modeller. Det vil si at dette er en lineær funksjon. Hvis man går litt videre med regresjon, så kan man utvide dette her i alle mulige retninger egentlig, og se på mye mer generelle sammenhenger. Men vi har startet med lineære modeller da. Så vi har sett hvordan vi estimerer disse parametrene her sånn. Så vi kommer til, vi kaller for y lik alfa hat pluss beta hat x, som er denne estimerte regresjonslinjen. Og det var ved hjelp av minste kvadratmeters metode da, basert på datasett sånn her. Og så så vi på avvikene her, som vi kalte noe sånt som EI. Så vi vil ha den modellen som i stort sett gir minst mulige avvik mellom linja og de datapunktene vi har sett. Og måten å måle det på, det var gjennom summen av kvadrater av avvik da. Dette her hadde vi et eget navn for, den kalte vi for SSE. Så regresjonslinjen, det er den linjen som gir oss minst samlet sum av sånne avvik da. Ja, så det er estimatene alfa hat og beta hat for disse to parametrene. De kommer på en måte via den linja her sånn. Og så hadde vi en parameter som er standardavviket til feilleddet. Det er liksom den tredje parameteren i regresjonsmodellen. Det er alfa, beta og sigma, tre parametre. Den kommer også ut av dette her sånn. Den har veldig mye med dette der å gjøre, og den hadde vi en formel for som så noe sånn her ut. Så vi klarer jo aldri å finne den virkelige sigmaen, eller den virkelige alfa og beta, men vi klarer å finne, hvis vi har noe data, estimater sånn her. Og sigmaen estimeres også med dette uttrykket her. Ja. Så hadde vi noe som vi kalte for forklaringsstyrke, som vi kalte for R square på engelsk. Den, vi går ikke i detaljer på det nå, men den hadde med dette her å gjøre blant annet. Litt sånn en formel som bruker noen av disse kvadratsummene. Det måler da i hvor stor grad egentlig denne x-variabelen kan forklare variasjon i y-variabelen. Derfor kalles den forklaringsstyrke. Så det går fra 0 til 1, og vi vil helst, altså, jo nærmere vi er 1, jo sterkere er den modellen til å forklare variasjonen i y da. Så slutten av notat 8 da, så vi litt på å bruke Excel. Hvordan vi lager spredningsplott, og hvordan utskriften ser ut, hvordan vi finner de forskjellige estimatene her sånn i Excel-utskriften.
Og notat 8 er liksom det grunnleggende, hvordan gjør vi dette og hvordan estimerer vi og sånt. Og notat 9 går litt dypere, da begynner vi å snakke om signifikans. Det betyr sånne ting som at, ok, la oss si at beta hat er 2,1. Det er et punktestimat. Det kan alle finne som har fusket litt grann med regresjon i Excel. Men litt mer avansert, så kan man spørre hva er et 95% konfidensintervall for den sanne parameteren beta basert på dataene. Så vi kikket vel litt på noen formler for dette, men vi har også sett at Excel kan for så vidt også beregne dette her da. Så vi så på et eksempel med hvor X var gulvareal i leiligheter, og Y var pris på leilighetene, og fant en sterk lineær sammenheng. Og beta er da marginale kvadratmeterprisen, altså hvor mye koster ekstra statistisk sett en ny kvadratmeter. Og vi har sett hvordan vi kan finne konfidensintervall for det. Og så var det noen tester jeg ute og gikk her sånn. Den grunnleggende testen, det er jo hvor H0 sier at, la oss se på beta-parameter. Dette er det vi kaller for en standard test. Excel gir deg p-verdi for denne testen i utskriften alltid, og den bør være lav. Fordi hvis vi skal jobbe med en regresjonsmodell med x og y, og vi ikke klarer å forkaste den hypotesen her sånn, så dør liksom modellen vår veldig. Hvis du ser på modellen her og setter beta lik 0, så er det jo ingen sammenheng mellom x og y lenger. Så hvis vi ikke klarer å forkaste dette her sånn, så må vi finne på en annen regresjonsmodell å jobbe med, eller finne på noe helt annet. Så dette her vil vi alltid kikke på, og så se at den p-verdien her sånn er under 0,05, da. Det er det som er liksom det vanlige signifikanskrav. Ja, da har jeg også kikket litt innom det vi kalte for en generell test. Det vil si, noen ganger er det ikke akkurat verdien 0 vi vil teste, men vi vil teste om stigningstallet er for eksempel to. Og kanskje med en ensidig alternativ at beta er større enn 2. Og dette her får du i hvert fall ikke Excel til å gjøre direkte i regresjonsutskriften, så da må vi inn med en liten jobb som vi kaller for manuell da. Så vi må sette opp riktig testobservator. Si litt om fordelingen til den og sånt. Og dette er gjort da i notat 9 og i noen oppgaver der. Så det var om signifikans sånn her,
Og så jobbet vi med prediksjoner. Så en veldig viktig del av, altså en hovedgrunn til å studere sånne sammenhenger i det hele tatt, er jo at vi har lyst til å, noen ganger så er liksom x en variabel som vi kan se på forhånd, mens y er utfallet av en eller annen prosess. Og vi har lyst til å predikere utfallet av prosessen ved å se på det vi som er kjent på forhånd. Så når det gjelder boligpriser, så er jo arealet kjent i, det ligger jo der, mens prisen ikke er realisert før salget er i stand. Men i det boligen ligger på Finn, eller før det for så vidt, så kan du jo lage prediksjoner hvis du har en god regresjonsmodell. Så det er en av hovedårsakene til at man har lyst til å drive med regresjon. Så vi tar oss en x-stjerneverdi her, og gjetter da på y-stjerne her borte. Men det viktige er hva slags feilmarginer er det vi har i dette her. Og nå holdt jeg på å ta vekk det, men feilmarginene det har i en prediksjon, det er direkte knyttet til den parameteren her. Det vil si hvor store er typisk avvikene her sånn. Det måles jo med sigma i teoretisk forstand, men estimatet som vi kan bruke er S-en her sånn. Så i notatene og i boka så er det noen eksakte formler for disse marginene. Det er med disse kvadratrøttene og det styret der. Ja, jeg kan vel kanskje si at det neppe blir aktuelt å spørre om å regne ut eksakte marginer på en eksamen, men derimot høyst relevant å kunne gi en 95% prediksjonsmargin med hjelp av den betydelig enklere formelen her, 2S. Ja. Ja, så da stopper det egentlig med den grunnleggende regresjonsanalysen her sånn. Og så kom det litt grann på slutten her med, som vi bare har tatt veldig forsiktig borti, med multiple regresjon. Det er selvfølgelig mye mer fleksibelt når du kan tillate deg å ha mer enn en x-variabel inni regresjonsmodellen. Så bare for å følge det eksempelet med boligpriser, så vet vi at de er avhengige av arealet, men også en masse andre variabler som inngår der. Og en multiple modell kan fange inn mye av det. Det er en vanskelighet som oppstår da veldig raskt når du begynner med flere x-variabler. Det er at du kan ha x1, x2, x3 og så videre inn i en linjær modell for å beskrive en y-variabel. Men så har du et problem hvis det i tillegg er korrelasjon mellom x-variablene. Og da blir det spesielt vanskelig å tolke koeffisienter og sånt noe. Og du kan også få problemer med selve estimatene her. Så det er et lite tilleggsproblem. Ok, så det var notat 9. Notat 9 er ganske heavy på en måte. Her står det ganske mye, særlig i den første biten her, sånn. Viktig stoff, og litt vanskelig kanskje. Mens notat 10 er litt mer sånn pratestoff, kan vi si. Det er jo noen momenter der som en bør ha med seg. Det er for eksempel bare det at det vi stort sett har jobbet med i kurset her, sånn, det går jo på å påvise statistiske sammenhenger. Så
som ikke nødvendigvis det samme som årsakssammenhengen. Ja, her litt sånne løse temaer, men vi har dette med så fine ordet multikolinearitet. Det akkurat det problemet her, sånn, når x-variablene korrelerte. Og så sa jeg vel rett og slett at her stopper pensum egentlig. Og så hadde jeg bare lyst til å snakke om to ting til. Og hvis dere skal jobbe litt videre med regresjon, så dette her, særlig dette med dummy-variable, ganske sannsynlig at dere kommer borti. Så det tar egentlig regresjon allerede et veldig skritt videre da, når du kan bruke dummy-variable, fordi at du kan ha en linjær modell samtidig som du kan legge inn en kategorisk variabel, så du kan ha forskjellige markeder hvor du estimerer det samme, og så legge inn korreksjoner mellom markedene som du mistenker er til stede. Ja, og så var det dette med residualanalyse. Dette er residualene, og de skal helst være uavhengige og normalfordelt og sånt, og det var mulig å se litt på med noen spesielle plott her. Jeg kan ikke si mer om det nå. Men da har vi faktisk dratt gjennom det som var pensum, og litt til. Så skal jeg tror det var en foil til eller noe sånt, som handlet om eksamen. Sagt litt av dette før, men la oss bare ta det igjen. Her det dere kan ha med. Det boka da. Og så disse 11 notatene som ligger på fronter. Og en kalkulator som kan ha... Ja, det står ikke noe om tomt minne der, så det kan ha hva som helst for så vidt i kalkulatoren. Og hvis dere overhovedet ikke har brukt boka eller noe sånt, ikke har den, eller, det vet jeg ikke, men da kunne dere kanskje være nervøse for å få tak i tabeller, men de blir uansett vedlagt oppgavesettet, alt dere trenger av tabeller. Ja, så ligger det en oversikt over relevante oppgaver. Den ligger i fronter et eller annet sted. Ja, i en folder som heter et eller annet med eksamen. Jeg husker ikke akkurat hva den heter nå, men der står det en stor liste med oppgaver, og ja, det mest direkte å jobbe med er selvfølgelig tidligere eksamensoppgaver, og så er det obligger som har vært gitt, og oppgaver fra boka, egentlig. Og så er det i tillegg noe, det tror jeg ikke dere trenger å se så mye på, det er noe tidligere eksamener fra MAT 210, men da var en annen bok og litt annet opplegg, så det ikke så... Det måtte være hvis dere virkelig har overskudd. Ja. Det står vel i den notatet. Så som dere ser av de tidligere eksamene, så det sånn sted mellom typisk 16-20 delspørsmål. Så det 1A, 1B og så videre. Kanskje til 5 ABC. Så hvis dette det blir neppe så mye som 20, men la oss si at det 20. Så pleier jeg å gi dem en score fra 0 til 10. Og så bare, la oss si at du får 10. 7, 8, 8, sånn. Summerer dette her sånn, og får summen av score er, skal vi se hva er maksimal du kan få her, blir da 200. Og du scorer, la oss ta noe enkelt, 150.
Så ser vi hvor mange prosent er SAM. Jo, det er 75%, og den prosenten konverteres til en bokstav, og da har du din karakter. Og det skjer med noen, det er sånne faste grenser som er satt. Det er for eksempel over 92, eller ja, fra 92 oppover, det er A. B tror jeg er fra 78 oppover, og C 62 eller noe sånt. Og i verste case, eller nest verste case, er fra 35 oppover. Så det er ganske tungt å få en A, men det er ganske greit å få en E, skulle jeg tro. Og hvis, som du ser, så legger vi samme vekt på alle spørsmålene, uansett om noen av disse er veldig enkle, egentlig, planke ting, mens andre kan være middels, og noe kan være faktisk utfordrende og vanskelig, da. Så vi prøver å få med litt av hvert, men i hvert fall sånn at en jevn student som har jobbet jevnt og trutt skal klare greit å få en brukbar karakter, men det skal være tungt å få en A, synes jeg, men det skal være mulig å få en A, selvfølgelig. Så vi prøver å finne en eller annen balanse der, sånn, som gjør at, ja, at det føles rettferdig på en eller annen måte. Det er ikke så lett alltid det, men det som er ekkelt for oss faglærere når det gjelder disse bokstavkarakterene som ble innført for noen år siden, er jo at du må et eller annet sted sette en grense mellom en A og en B, for eksempel. Og vi ser jo av og til at når du regner ut dette her sånn, og kommer igjennom, så kommer det jo folk som får 91%, og andre får 93%, og de besvarelsene må være veldig like, selvfølgelig. Men vi er liksom nødt til å si at ok, et eller annet sted må vi ha en grense her, og da må dette bli en B, og dette må bli en A, og så føles ikke det helt bra, da. Så det hadde for oss vært hyggeligere å kunne bare gi prosentene eller noe sånt, da. Da vil vi si at disse er nærmest like gode. Problemet med å si at ok, dette er jo nesten en A, så jeg gir denne en A, så er det en annen her som har 89%, som er nesten like god som den. Skal han også ha en A, eller? Så vi har dette lille problemet der. Så det, vi kjører hardt på disse grensene her, sånn. Men det er klart, får jeg 91%, så ser jeg litt ekstra for å sjekke at det er liksom noe jeg kan stå for, da. Ja. Så her stemmer ikke lenger, da. Vi kjører faktisk en gjennomgang av oppgaver på fredag. Men da blir det ikke oblig 5, men eksamen fra 2012 og så videre. Så da har vi den siste planen. Da er det bare lykke til med eksamener og sånt. Denne og andre, for dere som jeg ikke ser på fredag. Og så, som sagt, A239 hvis det er spørsmål.